Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny sportsdag her med meg I dag. Nå har vi endelig kommet oss opp til standfasen. Jeg har aldri spilt så langt I sport noen gang, så jeg veldig spent på hva vi går til her nå. Jeg vet virkelig ikke hva jeg har I vente her, hvordan jeg... Men jeg regner med at det egentlig bare å fortsette sånn som vi har gjort det nå. Gå rundt og spise folk og... Altså, vi får sikkert forklaring etter hvert hva vi skal gjøre. Jeg håper det, Paul. Vi skal da gå til stammeplanleggeren for å fikse et antrekk. Hva driver dere med bak der? Åh, gud, synes jeg. Det gikk fort. Ah! Ok, stammeplanlegger. Åh, herregud, jeg må skru ned lyden, for det latterlig høyt igjen. Forhåpentligvis går det mye bedre nå. Nå jeg nede på bord 2. Det sjukt høyt volum I det spillet her. Jeg vet ikke hva jeg driver med her nå. Okay, jeg aner ikke hva alt sånn her så det går helt fint som det ser ut nå. Dra på jakt og få tak I kjøtt eller fisk. Ok. Hvordan beveger jeg meg her nå da? Åh, hele spillet nå bare helt forandret for meg. Ok, det virkelig et helt nytt spill for meg det her nå. Hvis jeg går I kampstilling mot... Det går ikke. Kan det være sosial? Hvorfor går det ikke? Hvordan får jeg drapp og jakt? Ok, jeg tror kanskje at jeg knekte koden her nå. I stedet for, jeg må på en måte bytte tast på musa. Altså, det virkelig nå et helt nytt spill på meg. Men hvorfor får jeg ikke andre til henne her nå? Alt foregår nå på motsatt musetast her. Det jo veldig flott. Klikk på hytta og legg til en baby. Legg til baby, det kostet 10 mat. Det var halvparten av det vi hadde, så det går helt fint. Fri dere, Ire født. Ok, hva skal jeg gjøre nå da? I have no idea what to do here. Herregud, de jo helt gærne her. Vi leder sammen, også høvdingen. Stammen din kan gå I kamp uten høvdingen, men høvdingen nødvendig for alle sosiale møter med andre stammer. Det altså høvdingen som bruker stammens konsekvensegenskaper. Hvis du vil bruke en konsekvensegenskap, må du først velge høvdingen, og så klikke på egenskapen du vil bruke. Ok. Greit. Gi en gave til, imponer eller angrip en annen stamme. Driver vi og emigrerer her nå? Eller hva skjer nå? Der de der revolutionerende, tror jeg. Det liksom meningen at vi skal prøve å bli bønner med det her. Fisker høvding. Ok, hva skjer her nå? Dance, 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 like a minute! Nei, men altså, seriøst, hva skjer nå? Jeg kan jo ikke gjøre noen ting. Jeg tror han har den her og klikket helt. Jeg fatter ikke hva som skjer her nå. Ville dyr kommer fra stjele maten, men det jo fint.
Jeg fatter ikke noe som skjer her nå, altså. Ok. Du, lille deg, øyeape. Han har vettskremt, så han er sikkert ikke den som driver og stjeler maten min her. Det noen som driver på i hvert fall. Hvem er som driver og stjeler maten min? Det er den lille rakkeren der. Kan det gå og ta den? Hele gjengen, gå på den maten der. Den har stjert all maten min. Ja, men jeg skal ikke fôre. Jeg skal ta sosial med en vild skapning. Hvordan finner jeg vilde skapninger her? Jeg tror vi må gå bort hit for å hente litt mer mat. Vi kan gå på neste her nå. Vi må bare få fylt opp mest min mat her. Ok, det er jo ganske obvious at de vil at vi skal bli kjent med de her. Hvordan skal vi få til det her? Instrumenter. Jeg må ha 25 mat for å da få en sånn instrument. Så da må vi bare fortsette å ta de her små søtepartiene her. Jeg har egentlig litt vondt av å ta alle sammen, men we need food. Vi har også nå gått over til at vi skal angripe den brune landsbyen. I stedet skulle vi prøve å bli venner, så jeg vet ikke helt hva som skjedde her. Vi ble tydeligvis uvenner på en annen måte. Der kommer en sånn øyeape. Du skal angripe. Ok, nå er den bare helt innpå oss. Vi kan ikke bare gå på den. Nå er 108, så man er rimelig tøffe. Men vi er tøffe vi også. Det har gått litt på den der. Da går vi rett til den brune hytta her. Trehorn. Vi angriper den, tror jeg det er. Oh, herregud, vi kan ikke løpe på den. Vi må... Ok, de er masse svårende fiender der også. Shit. Kom igjen. Høvdingen vår begynner å slite litt her. Og der gikk høvdingen. Shit. Jeg tror vi må begge. Gå hit. Løp hit nå. Der kom høvdingen igjen. Flott. Jeg tror nok kanskje at vi må legge til en baby. Jeg tror kanskje at vi kan legge til flere babyer her også. Vi har plass til tre til. Legg til en til, og så en til igjen etter det. Bare vente til de er klekt ordentlig ut her, sånn at de kan være med opp i kamp her. Hvordan får jeg den her til å få slappe av? Hva?
Ok, nå det noen som angriper oss. Hvor de? De altså der. Ok, de kommer da her. Da håper jeg at de går og setter på neste måte, klart. Der, vet du. Der det på vei villig dyr. Attack! Ta den til mat. Da driver den med der. Jeg tror de driver og samler energi. Nå ser det bare popper opp her. Jeg tror kanskje vi må gå og spise, altså. Vi må også få ødelagt den der hytta til den brune stammen. Nå jo de på vei bort der da, så det kan egentlig være veldig lurt å gjøre... nei, høvdingen der. Kanskje vi da... Altså, vi må bare prøve å få knatta... For den på 400 poeng. Det klarer vi ikke. Så jeg tror kanskje at vi bare skal da løpe opp dit, ta høvdingen og den fiskeren etterpå, og så går vi da på hytta. For nå de her på vei ut for å sanke. Så jeg tror jeg kanskje det kan være veldig lurt å gjøre nå. Ok, da kom kompisene tilbake, for da må vi selv ta at de blir angrepet. Ok, neste! Du på dem, det veldig fint. Veldig, ja, altså, jeg kan ikke begynne med det nå, så du får bare stjæle maten din. Nå vi i angrep her. Ok, vi må back off. Løp hit. De følger etter, vet du, det det som skummelt her. Da tror jeg kanskje at jeg bare skal kjøpe den der her. Hvordan får jeg kjøpt den? Jeg må legge den ut sånn, jeg skjønner. Kom igjen, ta de her. De har ingen høvding nå. Nå har de ikke igjen noen her. Det er ikke bare helt greit. Det er noen som kan komme her og ta oss. Jeg bryr meg ikke om det der høyakene nå også. Kan du sende med en da, som drar hjem igjen for å ta den der lille rakkeren. To stykker som her. Dengen min begynner å få dårlig stamina. Hvorfor det? Da kom vi en ny igjen. Men der vet du. Du har tilintetgjort landsby Brun. Totemperlen din vokser, og du har fått nye verktøy og antrekk fra den falne stammen. Disse nå tilgjengelige i stammeplanleggeren. Kult!
Stammen din vokser I prestige. Du har fått et større hytte, og stammen kan ha opp til 9 medlemmer. Å, herregud, det en sånn sværen. Vi må løpe hjem. Vi har ganske mange fiender rundt her nå. Det noen som hater oss oppi her. Det sikkert noen som har vært vennlig med de brune. Vi egentlig veldig sultne. Men det vi kan gjøre at vi går opp hit og tar fri her. Vi må nesten ha... Vi må ha minst 30 sånne matgreier for å kunne få flere... I stammen vår. Høvdingen vår sulter, så vi må nesten bare få mer mat her. Høvdingen kan da ta den her. Mens de andre her. Ok, alle sammen gikkes på den, så det bare greit. En av de her på vei nedover til oss nå, så jeg tror kanskje at vi bare anbruker den. Skal være sosial med en vild skapning, så kanskje vi kan være sosial med den. Vi må ikke alltid være slemme. Jeg skjønner ikke hvordan det systemet her funker. Stamme angrep meg. Hvem som angrep meg? Ah, de kommer for å angrep meg. Kan bare kjapt spise noe mat før de kommer her. Jeg hadde egentlig tenkt å avslutte nå, men jeg kan ikke gjøre det nå som de driver angriper. Ja, nå må jeg nesten bare vente til de kommer og bare ta dem. Ok, der kommer de. 110. Men kan du være så snill spise? Vi skal ikke være sosiale med dem, for de kommer her for å angre på oss, så vi skal bare ta dem her nå. Du kan egentlig gå og spise. Gå hit. Vi må få helt og spitte litt her. Hvor det du har fått tak I mat, tror Brandstifter Odot, han så ikke så veldig vennlig ut, så vi tar andre fra andre. Se om det noen svoren fiende av oss. Men altså, når det kommer en brandstifter ned til leiren min, så takker jeg det som veldig godt her, altså. Hva betyr det? Til observert angripere som kommer for å stjele maten vår. Det ikke så veldig mye mat da, men greit. Vi kan med en gang her nå bare få en baby. Ikke de grønne her som på vei for å ta oss her nå. Rekker vi å få den fullt opp før de grønne her kommer? Nei, der strapp de seg unna. Fint. Vi skal nå bekjempe Sian.
Men vet du hva, folkens, det tror jeg kanskje at jeg tar I neste episode. Det her, det var liksom annerledes å prøve å finne ut alt med musa, for det var helt annerledes fra de to andre fasene vi har vært I. Så. Men det her begynner egentlig å bli veldig spennende. Jeg gleder meg veldig til å fortsette med det. Nå det noe helt annet. Nå det på en måte bare helt annerledes enn hva jeg vant med. Jeg aldri kommer meg til samme fasen. Men da vil jeg uansett få takke meg, og så håper jeg at du vil fortsatt se på spår, og så håper jeg at du har en riktig fin dag videre. Ha det bra!